Da er vi tilbake i Nesset, og det har vært en utrolig velarrangert konferanse her inne i dag. Det er enda ikke ferdig, og vi skal høre med to av deltakerne om de er fornøyd. Leder i Romsdal regionråd, Alf Reistad, og Britt Flo fra Molde Næringsforum. Alf, hvordan har dagen vært? Det har vært en innholdsrik dag, så her er det mange spennende foredragsholdere. Det som i min nye rolle da, så er jeg litt rundt og gjør meg kjent og ser hva som skjer rundt om i distriktet. Derfor så er det på en måte nyttig for meg å være her. Så det har vært innholdsrike, gode foredrag. Det som jeg savner, det er litt mer det lokale tilsnittet. Men nå bruker jeg sikkert det her inne, denne her muligheten her til å få inspirasjon utenfra. Men det å ha jo sett litt mer av næringslivet her i Nesset kunne vært spennende. Ja. Og Britt Flo, hva har det å si for bedriften å få møtes på sånne type konferanser som det her? Først så er det møteplasser der du treffer, bare, du treffer bedrifter på tvers av bransjer, du treffer andre samfunnsaktører. Punkt to så er det er inspirerende å være her og høre det andre deler. Og så punkt tre, så bygger du bygger nettverk, som da du kan bruke, som vi har gjensidig glede av i mange forskjellige sammenhenger. Kjempeflott. Da skal ikke oppholde dere lenger, for nå skal dere inn og se og høre en Åge Hareide. Så da, lykke til med resten av dagen, og takk skal dere ha begge to.